studenter, fagforeningskamerater. Den amerikanske historikeren og borgerrettighetsforkjemperen Howard Zinn kalte selvbiografien sin «You can't be neutral on a moving train». Står du stille på toget, da blir du med på ferden. Og om du står og ser på brutale overgrep og bare fortsetter å samhandle med overgriperen som om ingenting har skjedd, ja, da legitimerer og muliggjør du overgrepene og støtter i praksis overgriperen. Og akkurat det mente vi i NTL-NTNU var ugreit. For jeg representerer ikke meg selv her i dag. Jeg representerer, som nevnt innledningsvis, Norsk Tjenestemannslag, sier forening ved NTNU. NTL er den største fagforeningen i staten. Vi er ikke størst ved NTNU, men vi har 1300 yrkesaktive medlemmer, og mange studenter og pensjonistmedlemmer i tillegg. Vi er den eneste fagforeningen som organiserer absolutt alle stillingskategorier ved NTNU. Og det gjør vi fordi at vi vet at vi står sterkest når vi står sammen. Solidaritet er grunnplanken i enhver fagorganisering, og det gjelder selvsagt også internasjonal solidaritet. Den 21. mars i år vedtok derfor et enstemmig årsmøte i NTL-NTNU at NTNU burde bryte alle bånd til israelske utdanningsinstitusjoner på grunn av Israels brutale og folkerettsstridige krig på Gaza. Vi var mange da som var frustrert over nedslaktinga og det pågående folkerettsbruddene, og mente at nok var nok. Hvis ikke vi kan bruke boykottvåpenet nå, når da? Vi brukte det overfor Russland, som ulovlig angrep annektert ukrainsk land. Skal vi ikke da kunne bruke det når Israel gjør det samme? Vi brukte det mot apartheid i Sør-Afrika. Skal vi ikke da kunne bruke det overfor apartheid i Palestina? Selvsagt skal vi det. Vi ser det i Norge nå, over hele landet, og vi ser det i internasjonale domstoler. Tida da Israel straffefritt kunne tillate seg ting som ingen andre land kan, er i ferd med å gå ut. Vi skal behandle Israel som vi behandler andre okkupanter. Vi står i dag midt i et stort gjennombrudd i solidaritetsarbeidet for Palestina. Allereie i januar så visste i meningsmåling at 63% av dem som hadde tatt stilling i Norge var for Israel-boykott. I samme måned så bestemte FN-domstolen å starte en folkemordsak mot Israel, i tillegg til å beordre umiddelbar våpenhvile. I mai så ba aktor i den internasjonale straffedomstolen om at det var utstedt arrestordre, blant andre på Benjamin Netanyahu, og i samme måned så anerkjente Norge Palestina. Vi har kommet langt. Men vi skal lenger. Det grusomme er selvsagt at det skulle kreve massedrap på uskyldige sivile, en systematisk utsultingskampanje mot 1,1 millioner mennesker og utsletning av bygninger og infrastrukturen til et helt folk for at vi skulle begynne å agere. Men nå kreves det også da til oss at vi agerer. Og det gjelder også forskningsinstitusjonene våre. I det overordnet generelle forskningsetiske retningslinjene som alle universiteter er forpliktet til, står det at forskningen ikke skal bidra til skade, at den skal motvirke global urettferdighet og forholde seg til internasjonale konvensjoner. Retningslinjene sitt punkt 10 påpeker også at etisk ferdsel er ikke bare enkeltforskerens ansvar, men også forskningsinstitusjonens. NTNU som institusjon har et selvstendig forskningsetisk ansvar og kan ikke bare peke på andre, hverken på enkeltforskere eller på nasjonale myndigheter. Flere andre utdanningsinstitusjoner har begynt å ta det ansvaret. I februar så vedtok OsloMet å fryse sin eksisterende utvekslingsavtale med Israel, samt å ikke opprette nye institusjonelle samarbeid. I mars vedtok det juridiske fakultetet ved Universitetet i Bergen det samme, og den 6. juni
vedtok Universitetet i Stavanger å avslutte sine institusjonelle samarbeid med Israel. Og i morgen så skal NTNUs styre vedta å kutte sine bånd til Israel. Og det er ikke bare et legitimt vedtak, det er et nødvendig vedtak. Heldigvis så går både rektors innstilling og diskusjonen på forrige styremøte tydelig i den retningen. Men på spørsmålet om NTNU samarbeid med våpenprodusenten Kongsberg Gruppen, så går derimot rektors innstilling i en frontkollisjon med de forskningsetiske retningslinjene. Her peker han både på norske myndigheter og på enkeltforskere. Men det er også ikke akseptabelt. Forskningsinstitusjoner har en selvstendig plikt til å gjøre av sine egne forskningsetiske vurderinger. Så når det gjelder samarbeid med Kongsberg-gruppen, så må jeg stille noen spørsmål. Kan rektor garantere at ikke noe av NTNUs forskningssamarbeid har mulige militære anvendelser? Kan rektor garantere at dette ikke vil bli nyttiggjort til Kongsberg sin fabrikk i USA, der Norge ikke har kontroll på våpeneksporten? Og kan rektor da garantere at NTNU-forskning ikke kan ende opp med å bidra til grove krigsforbrytelser? Dette er spørsmål rektor bør ha veldig gode svar på i morgendagens styremøte, ellers så bryter NTNU sine forskningsetiske forpliktelser, og med det strengt tatt også forskningsetikkloven. Da vi i NTL kom med vårt vedtak om akademisk boykott i mars, så ble vi møtt med til dels ganske krakilsk kritikk. Redaktøren i Universitetsavisa kalte det et ekstremt standpunkt. Jusprofessor ved Universitetet i Oslo, Hans Petter Graver, mente det var autoritært og prinsippløst. Det argumenteres med at universitetene ikke skal drive politikk. Men i hvilken verden er det ikke å drive politikk og fortsette å samhandle med overgripere som ingenting har skjedd? Det er ikke bare politikk, det er feil politikk. Og det er brutt på de etiske retningslinjene alle norske universiteter forpliktet til å følge. Nå har som sagt flere norske universiteter gjort slike ekstreme og autoritære vedtak. Et stort flertall i norske befolkningen støtter slike vedtak. Og jeg tror ikke nordmenn flest er hverken ekstrem eller autoritær. Det ekstreme autoritære er tvert imot å være passiv i møte med ekstreme overgrep. Det prinsippløse, det å lette Israel slippe unna med å begå overgrep uten å møte sanksjoner på en måte som vi aldri vil ha latt andre land slippe unna med. Motstanderne på akademisk boykott blir færre og færre, og samtidig så blir de jo sintere og sintere. Og i morgen så skal de gå på et nytt tap, og Palestina skal vinne. Fritt Palestina! Tusen takk for meg.